Babalu presents Miss Norway 2014. Jeg heter Elise Dalby Grønsby. Jeg er 18 år og kommer fra Hamar. Jeg er utdannet hudterapeut, og til høsten skal jeg fortsette utdanningen som fotterapeut i Trondheim. Jeg meldte meg på Miss Universe, fordi det ville vært en flott opplevelse å kunne representere Norge i den internasjonale finalen i Brasil. Jeg ønsker å opptre som et godt forbilde, og bevise det at man kan komme langt med å bare være seg selv. The organizers of the Miss Universe Norway have approached Babalu Nordic with a request to use their sportswear and beachwear for the final competition. Babalu sine treningsklær og bikinier er noe som skiller seg helt ut fra alt annet. Så fantastisk og fargerik. Vinneren av Miss Universe Norway 2014 er Elise.